Ja, god morgen tid. Jeg får begynne bønn. Jeg fær i himmelen takk for at året Herre til enda kjeltan Herre som og tømand til Herre, nudj Herre og svallig for å komme til henne. Herre sikna til året til akkurat, kvann ønstekene av åkken Herre, og øyne kvann Herre. Vi letja etter tøyna hender Herre, tala til jøkken året til Herre, og fær i himmelen dørmet til sjálvan og i løyven okkar Herre. Evne det apostlasøvan Herre, og vi suttjar også til å virka i og jøkken hos nøye sikken okkar Herre, og måtte oss holdes være en etjan til okkar Herre, og en styrke Herre, som suttjar også til å virka og arbeid Herre. Og dette kan studere og gjøre til oss i løyven okkara og i løyven og i bøttenen tøynen i det Herre. Vi legger så løs alt i tøyne hender og i Jesu navn. Amen. Ja, evne apostlasøvan. Jeg husker i så løs når at den fyrre tøyman så det særlig et ivelit i apostlasøvna til å få fætan av søvegångene, og jeg får nevne noen dømer om hvordan kunne bytte henne opp. Og så, da han 17. tøyman, var vi framvis nække ivelit når vi kommer til inn av noen evner som vi legger særlig merke til til å lese apostlasøvna. Og atlan vi her sånn at det skal være hjelp til å tid for å lese apostlasøvna og å granske henne vi er. Apostlasøvan, hon skriva av Lukas. Og Lukas, han har også skriva Lukas evangeliet, som vi kjenner. Så jeg husker jeg at vi begynner vi at lese begynnelsen av Lukas evangeliet, og så endan av tøy, og så begynnelsen av apostlasøvan. Så vi begynner ved Lukas kapittel 8 og fra første verset. Vi tar at mennesker har tidligere seg fire å sette sammen frasakene og det som hent her i midten okkara, så la som tar og i første tog var egna vittne, og som gjør oss tjenere av årsens har sagt fire i okkon, så har vi øyne etter at i gjøtle har vi rannsakket alt av første tog, sett meg fire å skrive til han nyer, kvart etter anna har vi det Theofilos. Fyrir at du kan sanna hvordan avløytende som du har hørt frasagt. Og så færer vi til kapittel 24. Lukas kapittel 24. Og det som vi kommer inn i her i enden av kapitlet til at Herren Jesus tar det skjermen. Handan atterlattner dyr og så videre, så knapplig så åpenberes Jesus i middelen torra. Og vi leser dette at han tror ikke for glede. Først når jeg var stor, men så var det ordentlig glede. Men så gjør han at ete, og så eter han. Og så sier han vittar, og i vers 4 og 4. Og han sier vittar, dette årmøyne som taler i vidtikken, men i enhver tjatikken, at alt måtte gjenge ut som skriver om meg, og i Moselov, profetenen og salmonen. Så let han opp vidtarra, så tar skilt og skriftene, og han sier vittar, så skriva at Kristus skulle loja, og 3 dagen røys opp fra hindeio, og at navn i hansara, omvending og syndafyrgjeving skal være praktika for øtlen falkasloven og byrjast i Jerusalem. Tid vittne om hetta. Og sendi iver til kontea, som færimoen har lova, men tid skulle være og i stedet inntil tid være latner og i kraft av hattene. Så fører han vid tøymon, utmøtt Betania, han lytte nå opp hendersynar og sikna i tøy, og etter han sikna i tøy skiltes han fra tøymon og var tidsen opp til himmels. Ta tilbøy og tøy han, og fører atter til Jerusalem ved større glede, og tøy var alltid i tempelen og prysa og gode. Og så gjerne leser vi begynnerne i apostlasøvene. Apostlasøvn kapittel 8, og leser fra første verset her. Hina fyrra
Bøkene skriver jeg Theophilus alt det som Jesus får undergjøre og lære. Inntil han det, han var tidsen opp etter at han ved høylig andanen har givet apostlene som han har utvalgt på. For tøymen har han øysene etter at han har lie, visse livande ved mange prekvån, ved til at han er fjør til det jeg leter suttje seg, og taler om det som har rydget oss til. Men han nu var skjema ved tøymen, gav han tøymen til på at han skulle ikke fære i Jerusalem, men boje etter tøy som ferien har lova. Som tid, sier han, har hørt med tale om. Tøy, Johannes døpte ved vattnet, men tid skulle ha døpter og i høyla i andan. Are nekver der omlittner. Da tøyene var komne skjeman, spurte tar han, Herre, hetta tøyen tar du enderøyser Israel rujtje? Han sverre tøymen til ikke for tikkene vite tøyer og tøymar, som ferien er avsatt av sin egna valde. Men tid skulle få kraft, ta i halv i anden, kommer i tikkene, og tid skulle være vittnemøyne, bæge i Jerusalem, og i øtlen Judea, og Samaria, og lykka til enda gjerrarinnar. Ta han hetta hei sagt, var han tidsen opp med han sjøvå, og skudj tog han bostur eksjan torra. Som tar han startet opp med i himla, og i tog han fra bostur stau og tjataimund for menn i kviten klævun. Ta satt og tid menn i Galilea, hvor standa tid og hitja opp med i himla? Hesen Jesus som er tidsen opp til himmels fratikkon, skal komme atter av samme hatt, som til så han færa til himmels. Ta fører atter til Jerusalem, av fjallene som kallast Oljefjallet og nær ved Jerusalem, sabbatsfer heian. Ja. Vi så at inngången til apostlasøvna og enden av Lukas evangelium til lydjast og henga sammen. Det som jeg husker til at da vi tenker et ivelig i apostlasøvna, så apostlasøvna en bok som er hampelig kjøtt å lese. Kanskje sånn imensk og kjøtt vil lese, men jeg bruker kanskje middelen om 2 timer, 2,5 timer. Men ved først så kan jeg lese noe kjøtt, og så har vi ganske glemt når jeg er ute i etter livet å lese, men det kan sin langt og tog, og så henger det fast der. Men det 28 kapitler, og hun så løsner at ved første i begynnerne, da sørger vi nok sånne grønnelige hva hender. Men så sørger vi, som vi kommer langt ut i apostlasøvna, at en ferie av Paulus kanskje vi ikke nevnt ved så nekvån versen etla, så nekvån tekster. Men begynneren etter at Jesus sammen vi lærersvåren søgnen, og han hever i fjør til deg ved det samme vitthøymo. Så ikke at han gjør seg større avmerk at være samme vitthøymo, og vi løser i Lukas 4 at han lærte opp vidtøyre, så det er skilt og skriftene, og han grøtte dem fra at skriftene har talt om han. Og så kan vi huske her, ja, med hvert, ja, vet han nøyot, og så vi gjør. Og vi så ikke at tar huske av, og som der spyrir herran her, hetta tøyen tar det enderøyser usra rujt. Det sier dere nekka om hvordan tar huksa av, og hva la tar man nekva hjärsta. Det hadde vært jøkken alt dette her, ved at vi er sammen med herran Jesus, ser han gjørst underversene, og ser at flere folk fyllte honom, tog det over hodtidsen av underverskene. Og herre sier det, vet jeg, at til så at jeg kunne metta sånne folk, og så gjør. Men så hendte dette at han ble krossfester, og så ikke kostet med seg møte. Men så gjør han opp etter, og sammen vidt av og tar hoksa framme som heter, ja, men to han som det vil ta seg om i profeten og det gamle testamentet. Det ikke nå at du kommer å være hessen kong, vi kommer sint inn til sånne løtene. Men han sier vidt at dette, ved tøyen og tøymon, til feiren avsett. Så det er ikke for tikkene å vite tøyer og tøymer, at ta klokken til at det så hendte til. Men han sier, til skulle få kraft, ta i halv anden kommer iver tikkene, og til skulle ha vittnemøyne, bæg i Jerusalem, og i øtlen Judea,
og Samaria og lykka til enda gjerrarinnar. Og i hæsson så husker jeg at her har vi ødlan for i 8 ivelit i vår apostlasøna. Og i som versen nevner han hettar at det skal vittne hansara i Jerusalem, og i ødlan Judea, og Samaria og lykka til enda gjerrarinnar. Så om vi nå setter et nok så einfalt ivelit opp, så kunne det seg så løsner ut at i byrjan i apostlasøvnen her, kapittel 8, så sutjar vi Herren Jesus, eller Kristus, som er opprisen. Han skjema av lærersvennen, og han brukar seg tøyene, han styrker der, og fyrrøkker der på det som nå skal hende. Vi sutjar disse løtene som er så innelig i Johannes evangelium fra kapittel 14, hva han skjema ut av ham, Arnan for å loja. Og Jesus han tås av vittar om et her som for at henta. Og han sier det enda vittar at det er til gagn at jeg fer bort. Så jeg lette ikke ferleser etter. Jeg kom til tikkara. Og så satt sier han at tås av talsmannen anda sannløygans til heilig anda. Og han skal være tjatekon, og han sier jeg kommer til tikkara jøgn han, og så framveis. Og jeg var ikke når jeg tar skilt å ta av tog, men det ser ut som at jeg har ikke skilt alt det så vel, men det kom så 17. Så jeg begynner her, så kan man si han styrker lærer sånne sønner, og så det heter, jeg har så bare valgt å skrive at evangeliet kundgjørst i Jerusalem. Så heter ivelite, her fester vi dere vi, som Herren sier her, at det begynner i Jerusalem, her som det er, og så gjerne evangeliet kundgjørst i Judea og Samaria, det brøyer seg, og så kundgjørst til enda gjerrarinnar. Vi kan si at for han tar kjente høymen og derfor inn i Europa, og så gjør det brøyes det ut til enda gjerrarinnar. Om vi så tenker da, jeg synes minne oppbøtt i kapitler, så gjør vi at kapittel 8 er med det her, at tar boja etter hæsson, som Jesus sagt skal komme. Og det hender i minst andre i kapittel 8, men i beskriften er at tar boja etter Heilig Andan. Han blir der boja, og så heter at Kristus er tidsen opp fra Taimon, og tar for høymatter, bøvo og bojav. Og så tar vi kommet til kapittel 2. Jeg så ikke til at jeg skriver skarft her. Men i alle forrige, så tar vi kommet til kapittel 2, så henter dette her at Heilig Anden verur uthelt, og tar for i gang. Og det var kundgjørst i Jerusalem. Det var nekver jøder i Jerusalem som var kommet her til affær, omfram det som var her. Så det andre utelter, og vi sørger at Peter stod fram ved en etlevå, og om vi gjør at det er litt så stort som mulig, så sørger vi at det er Peter og Johannes som vi sørger den første kapitlen her, Peter nevnte, og så tar jeg nevnt i samband med noen underversk. Og så tar jeg kommet til kapittel 6. Nå er det Stefanus. Og han er han som løyer blåetne stegen, 4 sønner trygg. Og så tar jeg kommet til kapittel 8, og ut etter, ta brester hør etsøkene av, så er en mann som er ekvelig ugen og jeg vet ikke hva man kan si, han er grammor, at forfylltja taimon som er kristen, at tidsi møtes ned, gledebåskapen, som bryter vi lovene og profetene, eller jødene, jødadomen. Så vi kan si at han spjattar samkomman, er suttje her, og så suttje jeg også Philip, evangelister, og så han tåsar vi hentan hirmannen kjøkandake drottning, og han var frelstor, og så gjerne henter en stor hending. Alt dette er stor hendingar, men det er også med personen, at i kapittel 9, nå er det som personeren som
frost i høtter og æsak mot samkomne i kapittel 8, nå han frelst. Paulus var endefødt. Og det hender et annet, det er at Peter har fått en åpenbering om høtningene. Hvor er det så størst at vi at Peter får en åpenbering om høtningene som spenner over 3 kapitler. Først skal han ha en åpenbering fra Erva, en særlig sjøen, og så gjerne for en sted, og kommer atter og skal greie fra hva det er hendt. Og om vi husker åkken heter vi hva en jøte er, og hva høytninger er. Jøter tar våre gods utvalgte folk, og tar helt og øyne til om seg selv. Tar helt til det særlig retten til for gode, tar helt og lovene, og så er Jimmy Moses, og da det kom til høytninger, det var så fjerst fra tøymon, det var øvrent og dolka. Jeg vet ikke om vi då var ordentlig å sette oss inn i den store månen som det var. Og det som hender i her, Peter sier at dødjen del av nyer, vi alle mulige døyren, og i øsne øvrene døyren. Og han der røtten sier at drep og et, og han sier, hvordan kan det hete øvrene døyr? Men så skiller Peters høttene hva det er. Og i medan dette henter, da er det en høysmer som heter Cornelius, som søker Herre. Og han sender han så Peter. Så det som hender er at evangeliet nå ikke bare vil kunngjøres for jøten, som da begynner vi å være fyrstene, men at nå er det at høytningene kommer på i. Og vi sitter i kapittel 20 av Apostlasønne, hvordan det sier vi Peter i kapittel 11 om heter at du først inn til omskårne menn og oss ved tøymon. Altså, du først inn og hei han målte sammen med tøymon. Du får to dolka til og så gjør alt det der. Men Peter først har grøya fra hva det var som var hendt. Og til å si at nå for evangeliet vil kun gjøres bare Judea og Samaria. Og det var også Samaria, for jeg nevner det, at det var så blandinger av jøten og høytning. Og det var også noe som jøter ikke kom sammen ved. Og det høytte også det ekne, så det ekne fjallet bygge og så gjør. Men også her vil evangeliet kunngjørst. Og så er det vi kommer til EU-skriftene, til enda gjerarinnar, og til å si at vi samkommer i Antiochia, er han som senter, Paulus, og Astea som tror på det, og tar kom at til og så gjøre, og til det som så løyer til at det er til enda gjerarinnar. Og vi kommer til kapittel 12, så er at den første apostelen verur dripen. Og det er Jakob, bror Johannes. Kapittel 13, så er det første trobåra for Paulus her, og i Apostlasønnen leser vi om trutjar, den fjore er så den fer til Rom. Fjore fer. Så i kapittel 15, her er en funter i Jerusalem, som er rettelig alvarsam. Vi så ikke i kapittel 11, at her var nekka som måtte tåsast om, tog hvert nå vi er sånn høytning nå. Hver vi tar høyre evangeliet og blir frelster, det er noe rett. Da kom til kapittel 15. Da er det, jeg synes det er alvorlig, han tar kapitlen, for at jeg ikke synes det nærmere på 17 løtene. Men i sånn iveliten her, så er det hendt at anker kommer har sagt, eller jeg leser her, at det er en menneske som har sagt, i Judea, ved de som er kommet til trygg, i kapittel 15, vers 8, jeg lærte at jeg kunne ikke omskjere etter sige Moses her, kunne det ikke frelsast. Så nå kommer spørningen opp her. Hvert nå viser her frelsene er til frelsa ved trygg og ången øren, etla skulle det også omskjørast og livet etter sige Moses her. Og etter vi gjør noen, at samkomma byrja jeg som frelster jøder. Det vil si at tar livet som jøder og i sin her, og vi alle som sier noen, og lover noen, og det som, jeg halte det 2 ting som kom undan her, som er egentlig spennende, det er det noe så at det bare er vi trygg øyne, og ikke annet etter frelster. Og det neste er, om det er så, hva så i Israel?
Og grunden til det at Israel, jødene, tar boja og framvis etter Messias, som skulle komme. Så hvis nå hettar det til, og Israel kvarvor, hva hendte så? Og det for at hitje på, og Sverige sjåvande, og som tar stedfestet her, at frelsa ved trygg øyne. Og tar senda så på atter til leser som har spørst, og det er avgrøtt. Og Sverige kommer øysene på spørningen, Jakob sverer på at hva heter vi, hva så vi Israel. Vi taler dere livet litt nå i løttene. Så fonden i Jerusalem, han et sted som verst å legge mest til i Apostlasøen. Vi tar kapittel 2, halve andre uthelter. Og så sørger vi hvordan evangeliet brøyer seg. Og her er han funnet, hva vet jeg ikke, opp ved evangeliet nå, og så Israel. Og i kapittel 15 og 36, og ut etter så det andre trobore for Paulus her. Til kapittel 18, 22, og fra 23, 18, så det 3 trobore for Paulus her. Og så det at Paulus fer til Jerusalems. Og i øtlesen her, så gjør vi hvordan Paulus vil akkarter fer etter fer, og kommer i motstøv og strøyter han kunngjør evangeliet, og vil legge merke til å lese apostlasønene at akkæren, det tar som akkæra, det jødaner. Det ikke det romverska hervalde som akkære Paulus viser ned. Og grunnen til at Paulus fer til Jerusalem, så tar han skyter malset innenfor keiseren. Apostlasønene ender så ved Heson, at Paulus fengtje og vittne, og så gjerne fer han til Rom. Så ta også om apostlasøvna, så sutja vi det i beskriften, hon kanskje ikke en som grøyer fra øtlån innehalden i apostlasøvn. Det her mer enn bare det som apostlene gjørt. Det var sagt at kanskje den rette utskriften har vært samkommensøven, eller byrjanen til samkomna, og så videre. Og vi sier at grunnen til det heter at alle andre er uthelter, og her byrjar dette vi samkomne, som tar ikke skilt så vel å byrja vi, men så sier jeg apostlasøvna og brøvene som vi har skrivet i, at hvordan dette som Paulus sier, et landarmål. Dette vi samkomne, var et landarmål som ble oppenberet at det mest gjør, at det var fjalt, i Gamle testamentet, men nå kunngjørst. Så om vi sier at dette her samkomsøvan, eller søvan om byrjanen av samkomne, så apostlasøvan ikke li å skrive enn det, kan man si. Så hun ender her sammen med Paulus, og anker heldur at hun kanskje synder enda leis og så gjør det, men dette er det som god til å skrive til okkara, og hon hever helt i afram, så gjør han ta. Paulus var en pastor av det som hendte, og en så hinne apostlene, og hinne tryggvandre og så gjør her, men så gjør han hever hentan søvan, eller søvelige stafettingen av hva hendte ta, og hvordan så gjør han ikke i evangelien noen, helt i afram, og heldur afram, inntil Herren kommer atter. Og et annet som vi også legger mest til, det er også som ivelit i apostlasøvne. Nå hadde vi hatt her vi at Jesus var sammen vidt av mån, så sørger vi oss evangeliet var kunngjørst i Jerusalem, så i Judea og Samaria, og så får vi til enda gjerne her. Og et annet som sørger til at jeg vil skrive reglelig, hvordan ganger det? Jeg vet ikke om du kjenner etter her. Da vi tar seg i ankeren, det er ikke ganske daglig, så spør jeg, nå, hvordan ganger? Og så er det for at øyne vet i apostlasønene, hvordan ganger det nå? Så tar vi leserne, så synes jeg vet at det er nok så kjøtt, menneskenslige tale, at det renner seg inn i tropeløyker. Og jeg har også bare valgt et ord som heter fragrøying 8. Tjei, fragrøyinger, eller hva skal jeg si, vimersinger og gjøkken apostlasønene om hvordan ganger.
Og den første i kapittel 2, i vers 24, her leser vi at hei lov av god over nekv omhildene av ødelen falsenen, og Herren lei daglige at træthøymon nøkker som låter seg frelse. Så etter først han sier, ja, nå det kunngjørst, evangelia, og her hender noe. Og at det nøkker som daglige leter seg frelse. Det neste i kapittel 6 og vers 6. Her leser vi således nær at Orgos har framgångt og tal lærersvannene i Jerusalem vaks og stauron. Staurer håper at presten og gjør det strunne løyen. Og så kan vi si i underrøy at det kommer trobeløyker og møtstøver mot Hesson. Det heter framgångt i Jerusalem. Her skal begynne, det vekser stauron. Og så heter det at håper av presten og Øysene gjør det strunne løyen. Så vi kan si etter fragrøying, et la frasøk nummer 2, en halsan at, ja, det gonger vel her i Jerusalem, det møtstøva og annet, men framvis for nek som ble frelst. Og så det at han tria, hon i kapittel 9, og vers 31, samt kom han hei no fri om alt Judea, Galilea og Samaria. Hon var oppbyggt og levde i øtta herrans og vaks og hjelp hele andans. Framan undan, som nevnte Johannes, så heter det vært ersakene fra Paulus, og det var spjatt, og ikke hadde uttøy at det spjatt oss, ble evangeliet også spjatt om alt Judea og Samaria. Så han tria at nå kom han hertil, nå frigjør, men sant kom han, hun vekser framvis ved hjelp hele andans. Og ta fjorda i kapittel 12, og vers 24, og i kapittel 12 kommer det lykke også om at her blir Jakob drypen. Men her frattar vi, men årgods er framgångt og utbrøttest. Så det ble framvis kunngjørst og brøttes. Så det at han 15, ta over kapittel 16, nå 18 av fonden. Her stender, og kapittel 16, vers 5, så styrst ta samkomnar i trunne, og vokso i tale derfra deg. Så er så vittnene, det er vittne av, og Herren vittne er vi. Og samkomnar vokso. Og så ta satta, og i kapittel 19, vers 20, hvis lykar kraft virka i år Herrens, og fikk valgt. Så framvis at folk ble frelst, endefødt, og samkomman vekser. Så er det kjente og søgneste. Her er Paulus, vi kunne sagt kjertor, fersfera som han vil, og så gjøre. Men vi leser at i fullt 2 år var han nå i løye herberget søgnen, øtle til hans rakomo, tok han imot. Og han prætika i rujtje gods, og lærte om Herren Jesus vid øtlen dyrve, og hindra år. Så framvis i øtlen hesson, at årgods brøttest ut, og har framgångt, og samkomman vaks. Og vet enn i iveliten nå har vi tåst synder om gos, og vi vet apostlasøren suttja at evangeliet brøyest. Men det er også en person jeg vil legge merke til at det var jo og brunner av 12 apostlar, og vi vet også Judas, som sveik Herren. Men det er nekre som vi særlig suttja nevnt her. Og Peter, han var nevnt der, opp til kapittel 12. Og så har jeg skrivet 15. parentes, tog jeg at, og altså funnet noen, som tar halt i Jerusalem, tar røysest Peter. Og det som har vært til Peter, det er at han vil lese evangelien og suttja Peter. Jeg har alltid etter alltid en sånn ekne bøyn, eller hva så sier. Han vil det så vel, men det lukkast angant i ordentlige. Og likevel så er han så, han lærer sånn som er damas øyla vel til at, er damas vel at gaima meg at han fyrer, ja. Så jeg også alt, ja. Jeg har også, jeg har nekka, jeg har oppfattet verre enn Peter, hvis det har vært ringt av Peter.
Men Peter han rönte, han var ivrig, men han var för skjut. Men nu så jag Peter här i apostlasöna och Peter han stod ju fram och läser att Peter röjsest och säger näka och så vidare. Och så jag här näka hänt. Jag näka hänt till Peter. Och det var det att som Herren lova att Hellig Anden var kommen til ikke bostad og tøymon, og Peter her finnes ikke kraft. Og så det Paulus, som nevnte og blir endeføtter, eller flester, og så gjerne mynder han tar kapitlene fra 13 og utettene. Og så gjerne så nevnte han i Nuttjo, om at jeg tar Stefanus ved Steina over Østene, at han løtte klærne vi føttene av unge mannen som han Saul, men til samme personer. Saul Tarsus, så den kallar Paulus. Så också vi det sånne personer, så kommer vi si at Peter, han så vi nekk til, og Paulus. Og så det, Lukas, som skriver apostlasønne, han ferreist vi Paulus. Og et annet i samband vi til han. Så listen vi evnen, han ekvelig avfull futjauer. Det bare for å gjøre okken et inntrykk av hva vi sutja, at det kommer apostlasønne, og så bøyner vi grøy iver til det at Hellig Anden, han det som Herren sier til å boje etter, og til han kommer, så hender det ikke. Så vi sutja her bøyner vi et sted, som åren, Hellig Andre uthelter, og 18 år. Det vil være sagt på hendene måten at evne Kristus, ambøye samkomman, og kraften Hellig Anden. Det er så ikke her, at Jesus vet enda av Lukas 24, at det navnmått kunne gjøre omvending og frelse. Og han sier at de skulle få kraft, og vi så ikke at samkomman vil ambøye. Så Hellig Anden noe som vi møter på en av veien i apostlasøvnet, og samkomman, og vi så ikke bøn. Åren så ikke vi ikke noe om dette, at her ser man i bøn, men det er så ikke vi ofta, og vi så ikke hvordan nekv til gjør vi til å søke Herren i bøn, så vi leser jo kapitlene her, og så ikke at dette er bøv oss hjemme, at øynene ferien ta skall til stedet her det er bøv, og da vi så leser bønene det er bøv, så ikke vi at det er fullkomlige ivergåelse til Herren, over undergiven hånden, og med det som du leser her, at her til nå eier vi høtten torre, altså det vil si at det som hender nå, Herre, her til eier vi tog. Og så det ætsøkt, motstøva, og valggods, at selv i kjøkken alt heter at det er for motstøva, så allikevel så gjør det til god som lager alt dette i kjøkken. Vi kunne kanskje undrast til dømes at Peter og Tarbla setter faster og leser tverfer om at Peter vi, men han vil løse fangsle av enkle. Og innenfor han ensamme at ta Jakob i drypen, ta seg Herodes at dette domte jøten og farseren tar man her vel, så han tok også Peter. Peter var friere av enkle, men Jakob i drypen, og så kom vi undrast, hvor ikke ble Jakob ikke friere av øsene, eller hvor døye Peter ikke øsene til han var sett faster, og så gjør det. Og vi så ikke at i øtlen her sånn, så god den efste myndeløys, han suverener, og i øtlen det som hender her. Men at selv om en apostel lett lov, så vil evangeliet framvis opprørt. Og vi kan spørre hvor og hvordan, og det kommer vi kanskje også gitt om, men det er god som hever til Sverige. Jeg vet ikke akkurat, men vi så ikke at det ikke etter som vi hoksa. Det ikke sånn at jeg kan si at ja, nå vil det såløsner, og for det hender såløsner. Nei. Og tog damer så at bønene som leser. Vi leser taler og bønner her. Og det kan også være et evne for seg. Jeg vet ikke om jeg sendte på her. Jeg har ikke etter tog hvordan det er bya, og hvordan det taler Peter og Paulus og så videre. Og tro på han, og hvordan vi ber frem årgods, hvordan møter tar falskene som tar taler for, hvordan taler der for jøtene, hvordan taler der for
til oss Areopagos. Her tås Paulus tar var ikke inne i Moselov og kanskje annet til at han er som jødene gjort, og hvordan kommer så Paulus samband med tøyr, og tar sammen den her skaparen og så videre. Men til han tar som jødene, tar sier han at tid har Moses og profetene, tar tar som herren, og han er kommet tid har krossfestet. Så det er også en rettlaging, så ikke at jeg etter byrja at øyla kjøttet er en alvarsom hending til Ananias og Safira i kapittel 5 til likva for heilig andan og til latast at til første tryggvann til høtt og alt er fela tog seg av kvann øron onkers heldig av okno søgnon for at djeva til verstja og Ananias og Safira gjør at jeg selger nekka og okno latast at leta alt. Det var tar valgt, og det kunne valgt at leta ikke et eller annet parst, men det heter at jeg latast som at jeg gjør alt. Men det ber ikke til å likva for heilig andanon, tja nøkron, og så ikke her en alvarsom hending, at begge være slinige først Ananias, og så gjør han kommer kona som er pestbyrene, og han sier det samme, og så ikke at øttefall av teg, og så videre. Så det var også rettlaging, og i sånn her hva god vittne om etter alvarsem. Og så det løsla gods, og etter vi har boja, og så ikke apostlasønene, at ångtøy, så boja de. Får ikke arbeid. Paulus, han vil så fein hans øyen, men det rikker ikke. Han foraver her og foraver her, men så leter god dittene opp, og så får Paulus i gang. Så kanskje også snakke åkken også om at vi kommer være øye øyen, og halte en nummer heter og så, og ta meg så. Men så ikke apostlasønene av kvart, så er det en støve at boja etter Herren. Og vi leser om samfunnet til tryggvante, og skipet i virkjøret samkomne, og så ikke hvordan tar innskje at det er avgjører som er grunndeger av årgods. Det er så ikke kapittel 15 av fonderen her, at tar skipet atter til årgods, det som profetene har talt. Så det er alt gav av 4 minutter. Så er det en spørninger som jeg vet ikke, altså hvor skriver Lukas apostlasøvna? Kanskje akkurat hos som tar leserne, at vi så ikke noen ting alt som er øyelig godt i apostlasøvne, og kanskje en grunn til Lukas skriver denne, er dette at vi så ikke byrjanen av kristendommen, som vi da tar oss om, men så ikke hvordan det begynner i Jerusalem, som er høvestavren, eller haborgen, til jødene. At her begynner evangeliet å være kunngjørst. Og så gjerne ferdig sånne gongt, og lykka til Rom, som er haborgen, det er middepelen til høytningene, og alt det som testen til 4. Og til at en samkommer være grunnet her. Så til at vi sitter i apostlasønne, og en annen mulighet til at som hun øsne kan være brukt til, er at Paulus han skulle standa for keiseren i Rom, og verja sine søk. Og det var sånn at hadde de møtt opp her, så skulle det ha skjælprek 4, eller hva det var til å snu seg om. Og i apostlasøvne, vi kan si at denne troer var i grunden, at han yngste stande anlitt til anlitt ved akærene, som røsta jødene og allmenne balkon, at kristendom var en lovlig atron av. Og så ikke at han røyna for et argument fram, at det som gjør er lovligt. Og er det lovligt, så var det nekka for den romverska myndeløyken. Til det sier man ikke okkom. Hvis onker gjør og lovligt med det mer, så har vi myndeløyker, her har man ikke okkom tekka seg av tog. Men da så kan det være så var det ikke lovligt. Det var bare til at jeg stakk jødene av hjertet, og da fikk han tro på løyga hvis den der, da ville du utrota henne en kristendom. Jeg forstår det alt dette her. Så det var ikke nekker lovlige atroner. Og vi så ikke hette at det var så frukjent, at flere før så ikke at Paulus var tidsen, og det måtte romverska hervalgte teka Paulus for å bjerga løyvene til han. Det var vi var sondeskratter. Jeg var så var så ytler og imot Paulus.
Men ötlenförre så kan man säga att som vi läser efter här så var kristendomen frikäntor som är olovliga. Och så det heter att apostlasövan vi så inte ösen till att onkel helter hon kan ha varit ett själ som Paulus har haft vissar da han får til Rom. Det heter grøyer øyla vel fra for kejseren og myndløgnen her. Hvordan byrjan fra tog at Paulus blir frelstor og til nå han stender fremme for kejseren. Så det et annet som legger mest til i apostlasøen. Nå det sikkert finnes jeg rysligt av ivelite her i morgen. Men jeg ser personer nevnt som Peter og Paulus. Jeg var ikke det hoksom til at jeg hadde lest brøvene til Paulus, at han skriver disse brøvene ut om flest. Her nevner han om apostla-embetet så ut. At han valgt apostel, sett til dette, av Herren Jesu personlig. Og vi så ikke at det noe som Luiges Peter og Paulus, hvis vi ikke tar i Lukas skriver, så da det kjent til talene til Peter, så ender gjør han smalot om første talene til Peter, og øsene til Paulus. Og nå nevner jeg bare noen ting på skjøret, og han nevner øsene til den første endrefødte høytningen til Peter, og som var høres med Cornelius. Og han nevner øsene til den første endrefødte høytningen til Paulus, til han Kypern og til Sergius Paulus, som var endrefødte her. Og han viser øsene hvordan bager tar kunde evangeliet færa først til jødene, så et egna folk, i synagogene, og så færa videre til høytningene. Og han grar øsene fra hvordan bager grøtta en lamna mann, hvordan bager var sett i fengahus, og en underfotland hatt bjergeier, og han grar fra hvordan bager finner vidtjen av en enkle. Han viser hvordan Peter var løyter av sjøvnene, eller at dittene og samkomne opp for høytningene, og hvordan Paulus var løyter av sjøvnene til å lete opp dittene av samkomne for europeiske medlandene. Bager, færre ved evangeliene, grunnen av sjøvn som tar å se Paulus sa, den makedoniske mannen. Og han greier også fra hvordan Bager var utfor Jesu at være tilbytner av høytningene. Høytningene vil tilby til der og offre til der, men tar seg til nei, vi jo ikke gode, det bare mennesker. Og Bager var hovflanter, og han nevner nøkker av underverskene til Petre, og somløs til Paulus, og til dømes etter at skudje Peter gjør det underversk, men det gjør det svarta duker, og fyrklæg Paulus her, øysene. Og Peter røste opp Dorskas fra Deion, og Paulus røste opp Eutychus fra Deion. Det minnes ganske han datter vinter gjennom Paulus. Jeg vet ikke om vi kan si at det talas lunch, men han taler lunch. Og så tar han om feraløgn til Bavon, og han nevner også noe som Peter hei, det hadde bare samarbrester etla, kom i alvarsamt tås, lag oss å si, vi gantakatlar. Og Peter, han kom jo alltid svømme gantakatl, og Paulus vi Lymas gantakatl. Og hette så bare nek av tøy, kunne jeg være nek mer. Men vi sutja til det er sinter undan her at Peter, han var apostel, han har fyllt seg Herren Jesu, Herren har valgt han som lærersvein, og han var apostel. Men så var det Paulus, og vi sutja treitene for apostel, at han møtt Herren Jesu personlig var 8, og så gjør. Så sutja at han skulle velge at han stedet for Judas. Og jeg bare nevnte stått her at det tar velge at han nødja lærersveinen, og i kapittel 8 i Apostlasøene, 4 Judas. Så var onker sagt som så, vær til han nå rett gjørst av tøymon. Skulle jeg at det kanskje var gjørst at han da at alle andre var utelter. Men ta gjør det så, og ta velja som Mattias, Kasalotoman, og vi høyrer så ikke mer om han.
Men Paulus, han møter Herren Jesus personlig. Altså når herjefer. Og i forfyllingen her. Og tar vi det kapittel 9. Og tar vi lesa til dømes, altså her versen jeg har skrivet, da synes jeg vet at Paulus, han nevner dette, Paulus, apostel Jesu Krist, og så videre. Så Paulus, han har bruk for å verja apostla embetsut, og onkel nevnt at det kanskje Paulus, var kanskje den rette talte apostelen, jeg vet ikke, skal ikke gjøre det av her, men vi synes ikke Paulus, han verjer sånn apostla embetsut, og at det gjør apostlasønner så ikke vet at andre moner av Peter og Paulus tar bare av jævne føte og i øtene som det gjør om det er underversk eller av kunst evangeliet eller i tjenestene for Herren. Og så ikke øsene til å avhørt og i Galaterbrevene at i grunden så har Paulus til øynene for et Peter, men og det er rett som Paulus sier, Peter han åt seg i høytningen, men da så gjør han kom og nærkere omkjennelsene, så trekte han seg bort, akkurat som han ville ikke suttjast, eller være satt til å gjøre til. Han lukket som være vel og bo av parster, smikret jeg sin til her, eller gjør det, var ikke rettor. Og Paulus sitter bort ved han, sier, altså, det er som jeg gjør det, jeg sa i høytningen, og så gjør det, og så forlanget det til. Og han sier, jeg står jo bort opp i egene, men så jeg vet at det avvirker, eller tarra vidskiftet i leie. Peter, han skriver så vekkert om Paulus og sine brøven, at det er avfest og avlært og utlegget det skarft, det som Paulus skriver. Så tar vi bare av jævne født i som apostel embetsøynen og i tjenestene. Så dette her er ivelite, til å si apostlasøven, begynnelsen er Herren sammen vi lærersveinen og bytte boja. Så hadde jeg andre uthelter, og så synes jeg også evangeliet kongjert i Jerusalem, Judea og Samaria, og så enda gjerne der. Og i øtlenesen her så synes jeg også god virker i jøkkenen, vittnesøyne, og også motstøvende er, men i alt dette evangeliet brøttes det ut. Og tog jeg har vi det også her til åkken i det. Så jeg har alltid med rundt av fyrløtene av her.